masse god musikk her da. Christer Berg, Sissel Kyrkjø, Handpipe Moods. Det bare noen gamle CD'er som pappa har fått. Ja vel. Nei, men det fulgte meg, han hører jo ikke på det der. Det fulgte meg. Han hører på radioen, ikke sant? Er det noe sånn standardutstyr at du får mer condition og Handpipe Moods når du kjøper Volvo? Ja. Har du alt det? Ja, jeg tror det. Takk skal du ha. Det kult det der da. Kom hjem til leiligheten og PC-en og... Nå kan du begynne å skrive litt igjen og sånn. Har vi noen musikk vi kan sette på? Nei. Fikk du med noen bra drugs, eller, Philip? Jeg snakket faktisk med en lege som, eller de sa ned på sykehuset at det er flere som er avhengige av... Sorry altså, Philip. Akkurat nå så høres det nesten ut som Geir. Ja, det er hyggelig, venner. Vi svingte en tur innom bygda. Det er ikke litt kaldt der nå. Nei, kom igjen da.